statsterror i Etiopia og romerfolkets lidelse. Afrikas horn bærer sårene fra en turbulent fortid, preget av konflikter, maktkamper og systematisk undertrykkelse. Blant regionens mange tragedier er oromofolkets vanskelige situasjon en sterk påminnelse om den menneskelige prisen for politisk vold. I over 100 år har oromoene, den største folkegruppen på Afrikas horn, blitt utsatt for forfølgelse, marginalisering og målrettede drap av en rekke etiopiske regimer. Denne presentasjonen belyser den mørke historien om statlig støttet vold mot oromoene og undersøker motivene bak disse drapene og deres bredere innvirkning på menneskerettigheter og regional stabilitet. Den systematiske bekjempelsen av oromoledere er ikke noe nytt fenomen. Det startet med etableringen av Etiopia som et avhengig kolonialrike på slutten av 1800-tallet av europeiske kolonimakter. Siden den gang har statlig støttet politisk drap vært dypt forankret i Etiopias historie om imperialistisk ekspansjon og den påfølgende kampen om kontroll over land, ressurser og politisk makt. Ved å kneble avvikende stemmer og eliminere potensielle trusler mot sin autoritet, har etiopiske makthavere forsøkt å opprettholde sitt grep om makten og undertrykke enhver form for opposisjon, spesielt fra oromofolket. Identitet, territorium og kamp. For å forstå vanskelighetene oromofolket står overfor, må vi sette oss inn i historien deres, kulturen deres og det enorme området de bor i. Oromoene er et kushittisk-talende folk, som hovedsakelig bor i Etiopia og deler av Kenya, Somalia og Djibouti. Oromoene og Oromia, hjemlandet deres, er en av de største nasjonene på Afrikas horn, med en lang og stolt historie. Historisk sett var oromoene organisert under et sofistikert styresett kjent som Gada-systemet, en demokratisk sosiopolitisk struktur som la vekt på konsensusbygging og maktdeling. Oromoenes historiske hjemland, Oromia, omfatter en stor del av dagens Etiopia, inkludert fruktbare jordbruksområder og viktige vannressurser. Den strategiske betydningen og rikdommen på ressurser i denne regionen har gjort den til et arnested for konflikter og stridigheter gjennom historien, og tiltrukket seg oppmerksomhet fra naboland og interne maktkamper. Kolonialisering og undertrykkelse. På slutten av 1800-tallet, en tid kjent som kappløpet om Afrika, konkurrerte europeiske makter om kontroll over kontinentet. De utnyttet ofte indre splittelser for å fremme sine egne interesser. Menelikdys styrker var utstyrt med overlegne våpen levert av disse europeiske maktene. Gjennom en kombinasjon av militær erobring, politiske manøvrer og allianser med europeiske makter, undertrykte Menelik-Dys styrker oromoene. De ødela deres tradisjonelle Gada-system og innlemmet landet deres i det etiopiske riket. Denne perioden markerte begynnelsen på en lang og smertefull kolonitid for oromoene, preget av tap av selvstyre, kolonisering av deres nasjon, landran, tvungen assimilering og undertrykkelse av deres kulturelle identitet. Oromoene ble utsatt for slaveri, tvangsarbeid, forbud mot å bruke sitt eget språk og en politikk for kulturell assimilering. Oromoenes motstandskraft og trass. Til tross for disse undertrykkende tiltakene aksepterte ikke oromofolket sin underkastelse passivt. Fra slutten av 1800-tallet til de første tiårene av 1900-tallet utfordret en rekke opprør og protester fra oromofolket det etiopiske imperiets autoritet. Disse motstandshandlingene viste oromofolkets ubrytelige ånd og deres urokkelige forpliktelse til å bevare sin identitet, kultur og autonomi. Et av de mest bemerkelsesverdige opprørene var Bale-opprøret, som brøt ut på 1960-tallet. Bale Oromo, ledet av general Waku Gutu, gjorde kraftig væpnet motstand mot Haile Selassies keiserlige regjering. Opprøret var drevet av misnøye med blant annet ekspropriasjon av land, økonomisk utnyttelse og kulturell undertrykkelse. Selv om opprøret til slutt ble slått ned, ble det et symbol på oromo-folkets motstandsvilje og trass. Andre betydningsfulle motstandsbevegelser inkluderer RC Oromo-opprøret tidlig på 1900-tallet
og de vedvarende kampene i Harar- og Vollega-regionene. Disse opprørene, som ofte ble brutalt slått ned, viste oromofolkets utrettelige søken etter rettferdighet og selvbestemmelse. De la grunnlaget for fremtidige generasjoner til å fortsette kampen mot undertrykkelse. Arven etter disse tidlige motstandsbevegelsene er et bevis på oromofolkets ubøyelige vilje og deres vedvarende kamp for frihet. Disse historiske motstandshandlingene minner oss sterkt om ofrene som utallige oromo har gjort for å beskytte sitt land, sin kultur og sine rettigheter mot et undertrykkende regime. Historien om oromo-motstanden er ikke bare en historie om konflikter, men også en historie om motstandskraft, enhet og en urokkelig søken etter rettferdighet. Det er et avgjørende kapittel i den større historien om oromo-folket og deres kontinuerlige kamp for selvbestemmelse. Tidlige attentater. Menelik Reis underkuing av oromo-folket ble møtt med motstand. Oromo-ledere og samfunn reiste seg mot det etiopiske imperiet for å forsvare sitt land, sine tradisjoner og sin rett til selvbestemmelse. Denne motstanden ble imidlertid slått ned med hard hånd, og avvikende meninger ble møtt med brutal undertrykkelse. I denne perioden ble en rekke oromo-ledere utsatt for attentater for å eliminere potensielle trusler mot det unge etiopiske rikets autoritet. Politiske drap er et mørkt kapittel i etiopisk historie, spesielt rettet mot oromo-folket. Disse målrettede drapene er en systematisk strategi for å knuse opposisjon og beholde makten. Ved å eliminere innflytelsesrike ledere forsøkte den etiopiske regjeringen å knuse oromones bevegelser for selvbestemmelse og menneskerettigheter. Disse tidlige attentatene, ofte utført i det skjulte eller under dekke av å opprettholde orden, sendte et skremmende budskap til oromo-folket. All motstand mot den etiopiske staten ville bli møtt med rask og dødelig vold. Disse attentatene skaper et klima av frykt og skremmer folk fra åpen motstand eller å stille spørsmål ved kolonistyret. Budskapet er klart: å motsette seg kolonistyret og å utfordre regimet kan være dødelig. Denne taktikken fikk katastrofale følger for oromo-folket, fratok dem deres ledere og opprettholdt en ond sirkel av vold og undertrykkelse. Statsterror. Gjennom hele det 20. århundre ble ledere innenfor oromo-folket målrettet drept for å skremme andre potensielle ledere. For eksempel ble Haile Mariam Gamada, en prominent intellektuell og advokat, drept av etiopiske regjeringsstyrker for hans arbeid for oromo-rettigheter og hans engasjement i nasjonalistiske aktiviteter. En annen fremtredende oromo-intellektuell, Mamo Mezemir, ble også målrettet drept etter å ha blitt dømt på falske anklager og til slutt hengt. Hans virkelige forbrytelse var å ha skrevet et utkast til historien om oromo, forfekte oromo-rettigheter og skape en organisatorisk forbindelse mellom Macha-Tulama-foreningen og den væpnede kampen til Beile oromoene. Etter hvert som oromo-nasjonalismen vokste, økte statens besluttsomhet om å knuse den. Ledere som våget å heve stemmen mot undertrykkelse, ble brakt til taushet. Disse tidlige drapene viste den etiopiske statens vilje til å bruke vold mot oromo-folket. Men de tjente også som et samlingsrop for oromo-folket og styrket deres besluttsomhet om å kjempe for sine rettigheter. Fra væpnet kamp til fredelige protester, oromo-folkets kamp for rettferdighet er urokkelig. Statsterror og oromoenes kamp. Keiser Haile Selassies fall i 1974 og den påfølgende fremveksten av Derg, en marxist-leninistisk militærjunta, gjorde lite for å lette lidelsene til oromo-folket. Derg, ledet av Mengistu Haile Mariam, slapp løs et terrorvelde kjent som den røde terror, rettet mot politiske motstandere, etniske grupper og alle som ble ansett som en trussel mot deres autoritet. Oromo-folket, som allerede var marginalisert og undertrykt, bar hovedtyngden av Dergs brutalitet. Derg-regimet så på Oromo Liberation Front, OLF, grunnlagt i 1973, som en betydelig trussel mot deres styre. OLF kjempet for oromo-folkets selvbestemmelse og søkte større autonomi og en slutt på deres marginalisering. Derg svarte med nådeløs vold og slo ned på mistenkte OLF-medlemmer og sympatisører,
noe som førte til utbredte menneskerettighetsbrudd, inkludert utenomrettslige drap, tortur og forsvinninger. For eksempel ble pastor Gudina Tumsa, en innflytelsesrik religiøs leder og en frittalende kritiker av Derg-regimets politikk mot Oromo og andre marginaliserte grupper, kidnappet og drept i 1970. Den kjente Oromo-intellektuelle Haile Fida ble arrestert, utsatt for alvorlig tortur og til slutt henrettet av Derg-regimet samme år. Etter 1991, ny regjering, gamle metoder. Fallet til Derg-regimet i 1991 ga håp om et mer demokratisk Etiopia. EPRDF, ledet av Meles Zenawi, lovet fred, stabilitet og respekt for menneskerettighetene. For Oromo-folket viste disse løftene seg å være tomme. Under EPRDFs styre opplevde Etiopia rask økonomisk vekst og utvikling. Denne fremgangen hadde imidlertid sin pris, spesielt for Oromo-folket. EPRDFs utviklingsmodell innebar ofte landran, fordrivelse og miljøødeleggelser, noe som rammet Oromo-samfunnene uforholdsmessig hardt. De som våget å si ifra mot denne urettferdigheten ble trakassert, skremt, vilkårlig arrestert og til og med bortført. EPRDF-regimet brukte sitt sikkerhetsapparat effektivt for å kneble avvikende meninger og beholde kontrollen. Regimet benyttet seg av et stort nettverk av informanter, sikkerhetsstyrker og strenge lover, som antiterrorloven fra 2009, for å undertrykke enhver form for opposisjon. Denne loven, som var vidtrekkende og ble brukt vilkårlig, tillot regjeringen å stemple fredelige aktivister, journalister og politiske motstandere som terrorister, og dermed rettferdiggjøre fengsling, tortur og knebling. Mange prominente Oromo-ledere ble drept. Ingeniørene Mesfin Abebe Abdisa og Tesfahun Chemada ble kidnappet fra Kenya og drept. Dabasa Guyu, en fremtredende Oromo-leder, ble kidnappet fra Nairobi i Kenya og drept under mystiske omstendigheter. Disse handlingene skapte et klima av frykt og straffrihet som hindret motstand og opprettholdt en ond sirkel av vold. Regjeringen forsøkte å opprettholde sin dominans og kontroll over Oromo-folket ved å kneble de som kunne gi uttrykk for Oromo-folkets klager, mobilisere støtte til deres sak eller utfordre EPRDFs makt. Moderne drap, voldssyklusen fortsetter. Abiy Ahmeds maktovertakelse i 2018 ble først feiret som en ny æra for Etiopia. Det ga en kort pause fra de verste overgrepene under EPRDF. Abiy løslatte politiske fanger og lovet reformer. Denne optimismen varte imidlertid ikke lenge. Abiys regime forsterket etniske spenninger som hadde blitt undertrykt under tidligere regimer for å fremme sin splitt- og herskpolitikk. Oromo-folket ble brutalt angrepet og utsatt for vold og forfølgelse. Målrettede drap og politisk undertrykkelse har økt betraktelig under statsminister Abiy Ahmed. Drap på Oromo-ledere og aktivister har fortsatt i et urovekkende tempo under Abiys styre. Over hele den frie verden har det igjen blitt uttrykt bekymring for regjeringens manglende vilje til å beskytte menneskerettighetene og sikre rettferdighet. Til tross for løfter om reformer fortsetter Oromo-folket å møte vold og undertrykkelse. Det er anslått at over 100 000 Oromo-borgere fra alle samfunnslag er fengslet av Abiy-regimet uten rettferdig rettergang. Kore Naginia, Etiopias hemmelige dødskomité. Kore Naginia er en kontroversiell paramilitær gruppe som visstnok ble opprettet på ordre fra statsminister Abiy Ahmed, under ledelse av Shimelis Abdisa, presidenten i Oromia-regionen. Andre medlemmer av gruppen inkluderer Fekadu Tesema, Ara Arsa Marda Asa, Awalu Abdi og flere, alle høytstående tjenestemenn i Velstandspartiet og Oromia-regionen. Gruppen er en hemmelig komité som har beordret utenomrettslige drap og ulovlige arrestasjoner for å slå ned på opprør. Kore Naginia oppsto som en del av det bredere politiske og sikkerhetsapparatet under statsminister Abiy Ahmeds styre. Selv om gruppen visstnok ble opprettet for å opprettholde orden og bekjempe opprørere, har aktivitetene deres ofte blitt knyttet til alvorlige menneskerettighetsbrudd. En av de mest grufulle hendelsene som tilskrives Kore Naginia er massakren i Karayu Abba Gada. I desember 2021 utførte sikkerhetsstyrker, som antas å ha vært under ledelse av Kore Naginia, en brutal massakre i Karayu-distriktet i Oromia,
rettet mot Abba Gada, tradisjonelle oromoledere og medlemmer av lokalsamfunnet. Angrepet krevde mange liv og skadet mange, og overlevende forteller om rystende scener med vold og terror. Den målrettede drap av tradisjonelle ledere som Abba Gada blir sett på som et forsøk på å undergrave oromoenes kulturelle og politiske strukturer. Koré Nagenya er et betydelig og urovekkende aspekt ved den nåværende politiske dynamikken i Etiopia. Gruppens operasjoner har vidtrekkende konsekvenser for stabiliteten i regionen, nasjonale relasjoner og Etiopias internasjonale anseelse. Aktiviteter, operasjoner og kjente drap. Koré Nagenya er kjent for sin aggressive taktikk, inkludert drap uten rettssak, kidnappinger og trusler mot politiske motstandere. Ifølge en detaljert rapport fra Reuters bestemmer Koré Nagenya at en person må arresteres. Så drar de og arresterer dem uten arrestordre, etterforskning eller rettferdig rettergang. Koré Nagenya fjerner ikke bare antatte fiender, men jobber også forebyggende for å holde demonstranter borte fra gatene. Denne gruppen har fått et dårlig rykte på grunn av sine målrettede drap, inkludert drapet på Karayu Abba Gada-lederne, tradisjonelle ledere for det karajuanske Oromo-samfunnet. Drapene sjokkerte nasjonen og førte til bred fordømmelse, men regimet forblir trassig og handler ustraffet. Koré Nagenyas operasjoner er vanligvis hemmelige, noe som gjør det vanskelig å holde dem ansvarlige for sine handlinger. Det er en utbredt oppfatning at de var involvert i drapet på den kjente Oromo-sangeren og aktivisten Hachalu Hundessa i 2020. Hachalus musikk ga stemme til Oromo-folkets klager og håp, noe som gjorde ham til et mål for staten. Hans død utløste protester over hele landet, noe som førte til et brutalt crackdown fra regjeringen. Koré Nagenya sto sannsynligvis også bak drapet på den kjente Oromo-advokaten Abdul Jabbar Hussein i august 2021. Koré Nagenya og den republikanske garde er også knyttet til det grusomme og brutale drapet på Bataye Urgassa i april 2024. Bataye Urgassa var en fremtredende skikkelse i Oromo-politikken, en menneskerettighetsaktivist og en fredsmann. Etterdønningene og de vedvarende konsekvensene. Koré Nagenyas handlinger har etterlatt dype sår i det oromoiske samfunnet og i det etiopiske samfunnet som helhet. Brutaliteten og straffefriheten som fulgte med operasjonene deres, har skapt en atmosfære av gjennomgripende frykt og mistillit. Familiene til ofrene lever i konstant frykt, hjemsøkt av minnene om sine kjære og usikkerheten rundt sin egen sikkerhet. De psykologiske konsekvensene er enorme, og lokalsamfunnene lider av utbredt traume og en dyp følelse av urettferdighet. Utover de direkte ofrene har Koré Nagenyas handlinger hatt en ringvirkningseffekt som undergraver det sosiale stoffet i det oromoiske samfunnet. Tradisjonelle strukturer og lederstillinger har blitt destabilisert, noe som har ført til tap av kulturell kontinuitet og samhold i samfunnet. Den målrettede drepingen av skikkelser, som Abba Gada har avbrutt overføringen av kunnskap og tradisjoner, og skapt et kulturelt tomrom som vil bli vanskelig å fylle. Menneskerettighetsbrudd. Den vedvarende volden fra den etiopiske regjeringen mot Oromo-folket, inkludert drap på Oromo-ledere og aktivister, har ført til fordømmelse fra internasjonale menneskerettighetsorganisasjoner og regjeringer over hele verden. FN, Amnesty International og Human Rights Watch har dokumentert omfattende bevis for disse målrettede drapene, og de krever uavhengige undersøkelser og at de ansvarlige blir stilt til ansvar. Til tross for disse bekymringene og gjentatte oppfordringer om moderasjon, har den etiopiske regjeringen ofte avvist denne kritikken som utenlandsk innblanding eller forsøk på å destabilisere landet. Denne mangelen på ansvarlighet har bare oppmuntret gjerningsmennene og opprettholdt voldsspiralen. Det internasjonale samfunnet må fortsette å legge press på den etiopiske regjeringen for å få dem til å stoppe undertrykkelsen av Oromo-folket, sikre rettferdighet for ofrene og tillate uavhengige undersøkelser av de ulike forbrytelsene som er begått mot Oromo-folket. Nåværende og tidligere etiopiske regimer
er mistenkt for å ha begått folkemord, krigsforbrytelser, forbrytelser mot menneskeheten og aggresjonsforbrytelser i Oromia. Oromoenes kamp for frihet. Til tross for flere tiår med undertrykkelse, har oromofolket vist bemerkelsesverdig motstandskraft og besluttsomhet i sin kamp for frihet. Deres krav har utviklet seg fra et ønske om større selvstyre innenfor et føderalt Etiopia til et mål om fullstendig uavhengighet. Metodene for motstand har blitt mer varierte og inkluderer fredelige protester, sivil ulydighet og væpnet kamp. Grasrotbevegelser og samfunnsorganisasjoner i Oromia jobber utrettelig for rettferdighet og ansvarlighet, organiserer protester og dokumenterer overgrep. Oromo-diasporaen spiller en avgjørende rolle ved å bruke sin posisjon i utlandet til å mobilisere internasjonal støtte, øke bevisstheten og utfordre den etiopiske regjeringens fremstilling gjennom sosiale medier, kampanjer og lobbyvirksomhet. Internasjonale menneskerettighetsorganisasjoner inkludert FN, Amnesty International og Human Rights Watch, har dokumentert omfattende overgrep og krevd uavhengige etterforskninger og ansvarlighet. Oromo-samfunnets behov for rettferdighet handler ikke bare om hevn, men om å gjenopprette verdighet, bevare kulturarv og bygge en fremtid der alle kan leve uten frykt. Deres motstandskraft og besluttsomhet om å søke rettferdighet fungerer som et lys i mørket. Kampen fortsetter, drevet av oromofolkets urokkelige ånd. Deres kamp for frihet et bevis på deres utholdenhet og engasjement for sine rettigheter og sin identitet. Støtte fra det internasjonale samfunnet fortsatt avgjørende for å sikre at oromofolkets søken etter rettferdighet og frihet blir anerkjent og respektert, og for å belyse de bredere implikasjonene for menneskerettigheter og regional stabilitet. Ingen frie før vi alle frie. De statsstøttede drapene på oromoledere representerer et tragisk og vedvarende mønster av vold. Disse målrettede drapene har hatt katastrofale konsekvenser for oromofolket. Å håndtere denne arven krever en omfattende tilnærming. Den etiopiske regjeringen må konfrontere fortidens grusomheter og føre en seriøs dialog. Det internasjonale samfunnet har en avgjørende rolle i å støtte denne innsatsen. Veien til fred krever at vi konfronterer voldens arv og sikrer rettferdighet. Ingen frie før alle frie. Tusen takk for at du så statsterror i Etiopia og oromofolkets lidelse. Denne videoen produsert og presentert av Birmadu Media. En spesiell takk til alle som har bidratt og støttet oss. Abonner, følg, bli med og lik oss på våre ulike sosiale plattformer.